Hallo, hallo, jeg går tilbake til meg, Nico. Nei, da. Oi. Se, jeg ser på noe guy. Det er egentlig ikke guy. Bare vent litt, jeg skal søke på Dan Tidium. Bare vent litt. Amazing, don't you dare watch it again. They are faktisk en... Vi spoler over det. Da trykker du der.